Ja, Anders. Først og fremst, ny treningsuke i gang siste uka i den 4-ukerssyklusen. Høyt belastende uke, eller veldig høy belastende uke. Først og fremst, hvordan var dagens økt? Litt moderat økt i dag? Nei, den her var veldig bra. God start på uka. Alle var veldig fokusert, så jeg følte at... Også jeg også var mer fokusert nå enn det jeg har vært noen gang. Selv om man alltid er fokusert, så er det sånn... Den økta her, så var jeg på en måte... 110% nesten da. Litt over det man skulle forvente. Så det var veldig bra. Så det var veldig gøy. Det virker som kanskje en av de beste øktene så langt. I hvert fall på konsentrasjon, fokus og kvalitet egentlig. Ja, det var akkurat det jeg mente. Sånn, man merker jo på alle gutter at nå har vi på en måte blitt vant til alt det her. Og det var veldig mye nytt i starten. Så det når vi har fått vente oss til både hverandre og så og bli vant til det der med det 100% fokuset. Så føler jeg at vi har tatt steg der alle sammen. Så jeg synes det er morsomt. Men på lørdag ble tap dessverre, men du fikk prøve deg ut som i kapteinsrollen der. Hvordan synes du det var å få det bindet på armen? Nei, det betydde mye. For det var på en måte et mål. Det var faktisk et mål jeg satte meg, et sånn konkret mål, før jeg dro hit. At jeg skulle bli kaptein. Så det var morsomt å få prøve seg som det nå, så får jeg håpe at jeg skal gjøre alt for å beholde den rollen der. Og det er så mange nye spanske på laget, og så man må snakke både på spansk og på norsk som kaptein for å liksom ta styring på laget, så det var veldig utfordrende og utviklende egentlig. Så jeg følte jeg fikk god bruk for de ordene jeg lærte meg i senga, for jeg ligger og leser på spanske ord rett og slett jeg legger meg sånn, så det fikk jeg godt nytte av nå. Ja, så litt i kampene ble tap, men uansett så er det 4 poeng på 3 kamper. Beste sesongstarten et herrelag har hatt på Mallorca toppfotball. Så selv om det ble tapt, så kommer det noe positivt ut av det også. Det er mye man kan lære ut av den kampen også. Ja, veldig mye. Du har jo både samhandlingen med og motspillere, hvordan du opptrer, fordi når laget ikke fungerer så bra som du gjorde nå sist, så nå var det på en måte veldig store rom mellom lagdelene. Så er det viktig å fokusere på seg selv, og så lenge man gjør det, så får man utvikling uansett hvor dårlig laget presterer sammen. Så må du alltid gjøre det du kan for å prestere best individuelt. Så jeg kom mye 1-mot-1-dueller og alt det der, og det var det jeg oppsøkte de også, fordi jeg vet at det er det man må bli bedre på. Så lenge man har fokus på seg selv, så tror jeg det kommer til å bli bra uansett. Så får vi fokuset på laget også, når vi har blitt mer samhandlet og spilt mye på treninger og sånt. Det blir kanskje litt bedre fremover nå, som alle de siste spanjolene slutter på jobb i morgen, siste arbeidsdagen deres. Da får vi alle på trening og får kanskje satt et lag og får full tropp og alt sånt også. Ja, det blir veldig bra. Tror vi kommer til å se stor forskjell fra nå og fremover. Det kan bare gå en vei, tror jeg. Og så mangler vi både Carlos og keeperen nå sist, så vi merker i hvert fall det på midten at Carlos tar mye styring av i og med at han er spanjol og han styrer de gutta litt bedre enn det jeg kan som er norsk og som prøver å si Arriba og alt det der, men som ikke alltid treffer riktig tonen, så jeg tror det kan bli veldig bra, ja. Gutta virker gode og individuelt, så er det bare å få overført det til å bli gode sammen.